Ja, da er vi direkte inne fra Jesusfestivalen i Kristiansand igjen. Og jeg må bare si til deg før vi går over på scenen her at vi har hatt en flott formiddag. Det begynte klokka 12 med fokus på Israel, og så fortsatte vi med det internasjonale fokuset, og vi hørte blant annet, det var mange av dem, for å nevne en av dem, pastor Skjerven Ibrahim fra Arendal, som egentlig kom fra Iran, som hadde en sterk historie å dele. Har du ikke fått med deg det, så vil jeg si gå inn på våre Facebook-sider eller på YouTube. Etter hvert kommer de på våre Play-sider også på Kanal 10. Det bør du få med deg. Spesielt det der med Israel. Det er viktig å få den informasjonen i vår tid i dag. Det er mye stillhet. Altså, 2. verdenskrig ble kjent som da var vi for stille. Vi er ikke stille nå når ropes det overalt. Men er det uvitenheten som tar oss denne gangen? Eller uviljen til å vite hva som er sannheten? Kjøper vi for lett løgnen? Kjøper vi for lett narrativer som det politiske vil at vi skal tro på? Det er spørsmålet vi må stille oss nå. Så fikk du ikke med deg? Ta, gå gjerne inn og se på det. Nå skal vi over på scenen. Der står Torbjørn Nordgaard klar. Og han har med seg Sofie Braut, Truls Olufsen Mehus og Bjarte Ystebø. Og de skal snakke om den norske sjela og hvor kampen for den norske sjela står. Vær så god. Ut. Han er fylkestingspolitiker i Finnmark for KrF. Og han er i front av Kristent ressurssenter. Truls Olufsen Mehus! Tusen takk for at jeg får lov å komme hit og snakke om disse tingene som engasjerer meg. Jeg liker litt dramatikk, og så i dag så handler det om ulver og sauer. Og det er ulver iblant oss, og vi har blitt advart mot dette her gjennom hele Bibelen, både i fortiden og i nåtiden og i endetiden. Så der jeg mener, eller det jeg vil argumentere for i dag, er at kampen om Norges sjel, den står om familien. Familien er hjørnesteinene, det er det ikke, det er byggesteinene i samfunnet. Det er alle familiene, sterke familier gjør at du får et sterkt samfunn. Sterke familier bygger en sterk menighet. Troen på Jesus må gjerne starte i familien. Det er familiens ansvar å lage nye disipler. Og derfor vil jeg gjennom denne presentasjonen vise til et par veldig konkrete eksempler som sier hva som skjer når vi bryter med Guds plan. For Gud har jo en plan for oss, for ekteskap og for familien. Den første grafen, eller første bildet jeg vil vise dere, det er dette her. Er en annet hvert år gjøres en undersøkelse. Hvor mange tror på Gud, og hvor mange tror ikke på Gud andelsmessig av befolkningen. Og i 2013 så gikk det jo et skille der det er flere i landet som ikke tror på Gud enn de som tror på Gud. Og da er det mange, når jeg reiser rundt, som jobben min er å informere litt om hva som foregår i samfunnet, i skoler, i lærebøker. Og når jeg kommer til menigheter eller til forsamlinger og forteller og viser hva som står i lærebøker, hva som står i statlige handlingsplaner, i kommunale handlingsplaner, i rammeplaner for barnehager, så sier folk, oi, så fort det har gått. Men det er jo ikke rart. Jo færre som har kunnskapen om Gud og menneske, jo fortere går det jo. Det akkumulerer jo bare i hastighet. Så det er liksom grunnlaget for at vi er der i dag, med at familien, vi vet ikke lenger hva familie er. Og dette bildet her er jo, sier noe om tidsånden da, som kan representere denne ulven. Og så er det da den kristne kjernefamilien som står der. Dette er sånn som jeg vokste opp, uten kunnskap om Gud. Hva var det jeg konsumerte? Alt tidsånden kom med. Jeg gjorde det alle andre gjorde, fordi alle andre gjorde det alle andre gjorde. Vi var innom alt. Og det er det som skjer når vi ikke har kunnskapen om Gud. Da er vi et bytte for tidsånden, et bytte for den onde.
Det er jo sånn det er. Men hvis dere ser, klarer dere å se det mellom, hvis dere ser nøye mellom den ulven og den sauen der, så er det ikke en, der kommer det en gjeter. Han er alltid der, uansett hvor isolert vi føler oss. Han er der, så vi må bare vende oss om til han. Han er der alltid, så dette er bare for å minne dere på at selv om det ser dystert ut, selv om man kan være omringet av vonde ting, så er det bare en omvendelse til, så kommer du nært. Og Gud har en plan. Den første planen for oss, det var jo at han skapte den første treenigheten. Det var mann, kvinne og Gud. I det første ekteskapet. Mann, kvinne og Gud, den første treenigheten. Og da sier han jo, og Gud skapte mennesket i sitt bilde. I Guds bilde skapte han dem, til mann og kvinne skapte han dem. Og så var det en plan med det. Og den planen, det var, han velsignet dem og sa, vær fruktbare og bli mange, fyll jorden og legg den under dere. Det var oppdraget som er lagt ned på hver eneste av oss. På første kapittel i Guds ord. Og hva skjer da med oss, når vi ikke følger Guds plan som er lagt ned i oss? Og det neste bildet jeg skal vise dere, det kan kanskje virke litt brutalt. Men heng med meg for det om. Dette er selvmordsutviklingen i Norge fra 1969 til 90-tallet. De blå radene er sånn, det er menn, og den røde, det er kvinner. Og der kan dere se, i 72 så opphørte noe som heter konkubinatloven. Den ble feiret i 2022, for at da ble det lov å ha homofilt samliv. Men i samme lov, konkubinatloven, så lå det også at det var ikke lov å leve som mann og kvinne, som ektefolk, uten å være det. Du måtte være gift for å leve sammen. Samboerskap var ikke lov. Og det som skjedde når den loven ble borte, det skjedde noe med samfunnet. Og rett etterpå så kom abortloven, og loven om selvbestemt abort. Og så var det noen økonomiske kriser på slutten av 80-tallet, som vi også ser den gradvise økningen i samfunnet. Og så kommer det en konklusjon som dere må se, som ikke er fra meg, men som er fra Folkehelseinstituttet, som jeg skal lese sammen med dere. Der står det. En rådende oppfatning er at økningen i selvmord i stor grad skyldes en svekkelse av de stabile familierelasjonene. En reduksjon i antall gifte og en økning i antall samlivsbrudd, som man observerte fra 60-tallet og fremover, ser ut til å ha hatt særlig betydning for økning i selvmord blant unge menn. Signert Folkehelseinstituttet. De konkluderer, det er sjelden man gjør i selvmordssammenheng, de konkluderer at den voldsomme veksten skyldes familiebruddet. Og da betyr det jo dette her, at familiebruddet, det går så dypt inn på oss, og imot den planen Gud la ned i oss. Det får alvorlige utslag. Så dette er det mest ekstreme utslaget som jeg ville vise som et argument for at det henger sammen med Guds plan for oss. Og når vi bryter den utviklingen her med konkubinatloven og abortloven, var jo en følge av den seksuelle revolusjonen. En ideologisk endring i samfunnet. Og det er jo ikke bare én ulv som står ovenfor dette familiebruddet. Det er flere. Og ideologi. Du har en professor som heter professor Øystein Sørensen i Bergen. Han har skrevet en bok som heter «Politikk og religion, en farlig kombinasjon». Og i den boka så sier han det at kjennetegnet for politiske ideologier, som har totalitære preg ved seg, de har grobunn i sekulære samfunn, der det er svak gudstro. Står det, og han er ateist. Han sier at det er merkelig, eller han sier at det er et fenomen, at i de samfunnene der det er mye veldig sekulært og lav gudstro, så oppstår det et åndelig vakuum. Et åndelig vakuum. Vi har sånn sterkt, en ateist skriver dette her. Han sier at det åndelige vakuum gjør at vi tiltrekker oss
ideologier og forsøker å fylle tomrommet med noe annet enn Gud. Fordi, og nå ser vi har jo mistet kunnskapen om Gud. Vi har aldri vært mer mottakelig for ideologier. Og ideologier har, i hvert fall de totalitære, har til hensikt å tilsidesette kristendommen, og har til hensikt å utarme og gjøre familien svak. Og den seksuelle frigjøringa, det var jo, vi var jo opplyste nå, den seksuelle frigjøringa på 60-70-tallet. Vi visste jo at Gud ikke fantes lenger, vi hadde jo vitenskap. Vi visste at vi var aper, hårløse aper. Evolusjonen, og vi var, visste at ja, vitenskapen var svaret på alt, og hvis det var evolusjon, og ikke det var en Gud, så må vi jo få lov å gjøre det vi har lyst til å føle for. Og hva har vi lyst til å føle for? Jo, vi vil ha sex når vi vil ha sex. Konsekvensen, det var den seksuelle frigjøringa. Lanseringen av P-pillen gjorde at det ble enda enklere, og vi fikk en bratt kurve med aborter fra 60-tallet til 70-tallet med denne nye ideologien om at det handler om egen nytelse. Individualismen begynte å blomstre. Det handlet om deg, det handlet om at du skulle føle å ha det godt. Og det som skjedde med dette bruddet, det førte jo også med seg likestillingskamp. Det ble plutselig en kamp mellom kjønnene. Du kan si at ja, man skulle ha samme rettigheter, men så har akkurat som at man har gått litt over. Så at kampen har handlet, kamp mellom kjønnene, der det har blitt sånn i dag at man vet ikke lenger hva er egentlig rollen til en mann. Hva er egentlig rollen til en kvinne? Så unge menn lurer på det i dag. De er utrolig forvirra, og de søker. De søker etter sannhet. Og dette her er som følge av en del av den ideologiske bevegelsen da, som går vekk fra det kristne. Og hva skjer da? Du må ha to folk i jobb. Det er jo også konsekvensen av dette her, fordi at den nye lovnaden til kvinner, det var jo at du får det bedre dersom du har en jobb og kan gjøre nøyaktig de samme valgene som en mann. Og det som skjer nå er at nå må begge foreldrene i jobb fordi boligprisen er så høye, som følge av inflasjon, som følge av at vi har gått bort fra gullstandard i valutaen vår. Det er en egen presentasjon, men dette her henger sammen. Det er så dyrt å komme inn på boligmarkedet i hele den vestlige verden. Fordi hele den vestlige verden har gått bort fra gullstandard i valutaen, så at inflasjonen har gjort at boligene er så dyre at vi må ha to folk i full jobb og kanskje ha råd til en bitteliten bolig. Ja. Og når begge jobber og er sliten, ja, da må vi ha barnehage å putte barna i tidlig. Og da er jo, lager jo staten og kommunen en barnehageplan, en rammeplan, med statens måte at barna skal ivaretas på best mulig måte på. Det samme er i skolen, en læreplan. Staten kommer med sine tiltakspakker for at de skal ivareta våre barn mest, fordi staten og kommunen er jo den som har barna våre mest, så, i våken tilstand i hvert fall. Og så har du da dette med forbilder og media. Nå er det sånn at vi har alltid, og kanskje etter at TV-en kom på banen og nå sosiale medier, influensere og kjendiser blir idoler. På en måte det man ønsker å bli lik. Og hva er det som kjennetegner de idolene? Jo, det er at de er veldig ulike oss. De lever ofte promiskuøst. De gjør alt det som vi drømmer om. Og det blir på en måte en søken etter det. Influensere i dag er jo nesten blitt en yrkestittel. Hvis du får nok følgere på sosiale medier ved å si ting, så følger masse unge folk deg. Så følger du med penger og sponsormidler. Så kan du opprettholde influencer-statusen din. Og som influencer, så influerer du med et verdenssyn. Og ungdommene våre i dag, barna som vokser opp, er omgitt av ideologisk tenkning fra de går i barnehagen av. Der staten og kommunen ivaretar de. Så kommer de første ideologiske. Det skal feires pride i barnehagene, de skal lære om kjønnsmangfold, de skal lære om mangfoldsfamilier. Så går det over i pride i barneskolen. Teater som skal lære at barna at de kan føle seg fram til hvilket kjønn det er. I lærebøkene i 4. klasse så står det at kjønn er en følelse. Du kan være gutt, jente, noe i midten, begge deler, eller noe helt annet. Ja, det står det i lærebøkene. Og media er med på dette her. De formidler de gode historiene, kjendiser som formidler det samme verdensbildet, det samme verdenssynet, er de som får taletid, som akkumulerer at de kan jobbe med å bare formidle mer av verden. Det er det som skjer.
Så det er det som omgir familien som er angrepet på alle nivåer av disse ulvene, da. Og det er flere momenter med det. Og dette her bygger på og peker på noe som kalles etatisme. Etatisme, det er på engelsk statism. Etatisme, det handler om at staten ivaretar individet best av alle. Det er jo merkelig, er det ikke det, at menighetene må sende et brev til staten at de overholder statens moralkode, eller så får de ikke statsstøtte. Det er staten som er den rådende på hva rett moral er for alle. Da har staten gått inn på kirka sitt domene. Dette er alvorlig, folkens, men det er realiteten, og dette bygger på en ideologisk tankning om at staten vet best, har løsningene, og det passiviserer oss. Kristne var de som bygde sykehus, barnehjem og gamlehjem før. Staten tok over, lager egne handlingsplaner, de kristne blir passivisert. Hvilken rolle har vi nå, da? Men han er jo der enda. Han jager jo bort alle de ulvene også. Han står i bakgrunnen hele tiden. Vi må bare vende oss til han. Han er klar til å kjempe for oss hvis vi er klar til å vende om. Og det siste jeg ville ta opp, det er jo denne lille søte. Når han har jaget bort disse ulvene, så står vi jo der igjen. Og da må jeg lese et lite bibelvers her, som er fra 5. Mosebok, kapittel 4. Og så er det vers 27. Herren vil spre dere blant folkene. En liten rest vil bli igjen blant folkeslagene, dit Herren fører dere bort. Der kommer dere til å dyrke guder som er laget av menneskehender, stokk og stein som hverken kan se eller høre, spise eller lukte. Men dersom dere søker Herren, din Gud, der, skal du finne han når du søker han av hele ditt hjerte og hele din sjel. Så endringen vi vil se i samfunnet må starte i menigheten, og endringen vi vil se i menigheten må starte i oss selv. Takk for meg. Neste taler ut har vi... har vi sett mye fra pennen til. Vi har i denne festivalen tidligere omtalt henne som Bedehus Norges talskvinne. Så har hun blitt kommentator i avisen Dagen. Hun er slagkraftig. Takk for alt du bidrar med i den offentlige debatten. Sofie Braut, velkommen til Jesusfestivalen. Tusen hjertelig takk. Veldig fint å se utover en sånn forsamling. Og for noen ord vi har fått i overskriften. Kanskje jeg las litt fort, men jeg så at det var liksom kampen for nasjonens sjel, nærmere bestemt Norge. Og jeg hadde lyst til å begynne litt der, for hver på sitt vis er dette spennende, men ganske sånn omdiskuterte ord. De er i hvert fall ikke så selvsagte som de var tidligere, og hvis vi skal starte i midten med ordet, med begrepet nasjon, så er jo det et ord som ikke lenger er et sånn udiskutabelt, positivt ladet ord i mange sammenhenger. Det som nordmenn var villige til å offre livet sine for i en krig for noen ti år siden, det er på mange måter i dag både degradert og kanskje dekonstruert som begrep. Nasjonalstat, fedrelandskjærlighet, kjærlighet til det norske flagget, er ofte sitt på, eller stadig oftere i alle fall sitt på, så kanskje litt suspekt. Det er globaliseringstrender som kan virke, synes jeg, både lettvinte og historieløse, og så går litt sånn på nasjonen løs, rett og slett. Så bare det å snakke om flagg, om nasjon, det kan høres ut fort som en usunn nasjonalisme. Det tar en seg liksom råd til i dag å se litt vekk ifra. Derfor synes jeg at det å bare løfte frem nasjonen som noe positivt, at vi er takknemlige for nasjonen vår, det synes jeg faktisk er et poeng her å nevne innledningsvis før jeg liksom kommer til det som jeg mener er der kampen står.
Det er ikke mørk patriotisme å glede seg over et flagg, å glede seg over tradisjonene våre, å glede oss over å ha en nasjon å høre til i. Jeg mener at det er grunn for å tenke sånn som den britiske filosofen Sir Roger Scruton, som kanskje noen kjenner til. Han er dessverre litt for ukjent her i Norge enda. Han døde for noen år siden, men han hevde at nasjonalstaten er den beste arenaen for demokratisk ansvarlighet, for toleranse og for generell framgang. Altså at nasjonen faktisk er verdt å kjempe for, sånn som det blir tatt for gitt i den overskriften som jeg har fått lov til å bryne meg på her da. Men at nasjonen har en sjel da, sånn som også blir tatt for gitt her, sant? Nasjonen har en sjel, det er jo også et interessant uttrykk som er verdt å stoppe litt opp med. Bare det begrepet sjel i dag, altså tenk hvor lite selvsagt det er. I en kultur som har blitt såpass sekularisert og fremmedgjort for sin Gud, som det samfunnet vi er omgitt av. Sjel. En nasjonal sjel, det har lange fartstider likevel det uttrykket der, så vi kan veldig godt holde det oppe fremdeles. Jeg tror det går helt tilbake til filosofen Platon, den gamle grekeren, som knytter nasjonens sjel til dyder som måtehold, visdom og mot. Vekker ikke det litt gjenklang her? Jo, jeg håper i hvert fall det. Måtehold, visdom og mot. Ting som på en måte kan høres gammeldags og traust ut, men Gud vet at vi trenger det her i Norge i 2024. Kanskje det kan være noe av nasjonens sjel, i den grad borgerne er preget av disse verdiene. For det er jo liksom, det er jo folk også, så er nasjonen, er det ikke det da? Ja. Men er liksom dette med nasjonens sjel bare sånn idealisert platonisme eller noen sånn nostalgiske, filosofiske ideer? Nei. Da var det jo ikke verdt noen kamp, hvis det var liksom noen sånn flyktige ideer. Jeg tror at dette med nasjonens sjel får noen helt konkrete utslag her hos oss. For jeg tror det er det vi kjemper for, eller er villige til å kjempe for, da, så avslører hvem vi egentlig er. Har vi en kjerne? Sant? Det er jo et spørsmål som vi har med oss fra litteraturen også, sånn som Per Gynt drev og strelte av denne løken, og så var det liksom lag på lag, men ingen kjerne. For et trist bilde, hvis den ender opp med at nei, vi har egentlig ingenting som er verdt å kjempe for. Hvor tar det oss hen? Og så er jo det neste spørsmålet, er det noen ting som er verdt å kjempe for, selv om de gir oss både upopulære og uglesette? Av og til må vi stille oss sånne spørsmål også. Og for å svare på det i denne sammenhengen, og jeg var veldig med på mange av de tingene som Truls snakket om her i stad, så her kan det være mange svar som er aktuelle, men jeg har lyst å gå innover i helt bokstavlig forstand. Inn i kroppen, nærmere bestemt i kvinnekroppen, der dette gåtefulle folket, de ufødde, er gjemt. Det er nasjonens fremtid, de ufødte. Det er nasjonens fremtid, i en helt bokstavlig forstand. Men de er også vår alles fortid. For alle av oss har vært et lite hjelpeløst foster på et tidspunkt i livet vårt. Det var starten for oss alle. Vi har på et tidspunkt i livet vårt vært helt prisgitt at en kvinne, en mor, tok vare på oss, bar rundt på oss, i en kropp som stadig ble tyngre, så mer eller mindre tålmodig holdt ut med oss inni magen sin, bar oss rundt, frem, ut i lyset. Livets mirakel er helt ufattelig, og det begynner i et mørkt og avgjømt rom, en plass der kanskje egentlig sånn sett ingen ser oss utenom Gud. For han ser oss. Han så oss, sånn som det står i Salme 139, når vi var et foster. Det er mektige ord. Han så oss da vi var et foster. Det er fabelaktige uttrykk i Salme 139. Du har skapt mine nyrer. Du har vovet meg i mors liv. Jeg takker deg for at jeg er så underfullt laget.
den takknemligheten der. Og videre så står det knoklene. Det er nede helt på sånn biologisk, liksom, helt konkret plan her. Knoklene var ikke skjulte for deg da jeg var laget i løgn. Øyene dine så meg da jeg var et foster. Tenk, den store, mektige kong David tenkte på disse tingene her. Tenkte på livets mirakel og løfte det frem. Alle dager, står det videre, er skrevet i de bok. De fikk form for en av de var kommet. Det er perspektiv på livet. Hæ? Det løfter opp livet. Og dette kristne perspektivet på fosteret som verdifullt sitt akta på av skaperen sin. Den høyeste Gud. Som et menneske. Fullt ut. Helt fra starten av. Det kom inn i samfunnet med den første kristne kirken på en spesiell måte og preget vår del av verden på helt sånn grunnleggende vis. Jeg tror enda mer enn vi er i stand til å forstå hvordan den ideen der har blitt viktige for ideer som i dag kan bare enkelt slå rundt oss med, enten med kristne eller har et helt annet livssyn om menneskeverd og likeverd og den type ideer. Men det her er for det kommer. Sant? Dette er den ideen om menneskeverd og likeverd sitt arnested. Og det er så viktig at vi anerkjenner det. At vi sier det. Dette har preget vår del av verden i dag. Og vi har ikke råd til å kappe disse fine ideene og verdiene fra det utgangspunktet de egentlig har. For hvis de ikke henger i noen ting, da står de for fall. Sant? Så lett. Og det ser vi jo egentlig i dag også. For det at vi, så folk i dag har fått dette her både med fosteret og de ufødte som en usynliggjorte gruppe som ikke har noen stemme. Vi har liksom fått det litt på avstand. Og det med menneskeverd har blitt veldig relativisert etter vi har fått loven om svangerskapsavbrudd. Det har preget oss djupt. Men jeg tror at en nasjon sin sjel, hvis det skal være aktuelt å snakke om, så må den ha sammenheng med synet på de svakeste og mest utsette. Og jeg kan ikke tenke meg en gruppe som kvalifiserer mer til en sånn benevnelse enn de ufødte. For de har ikke lenger sånn utvetydig status som menneske i vår kultur. De har ikke fullt rettsvern, bare et gradert vern for 10 og fra veke 12, men nå er denne grensen her under, jeg holder på å si naturlig nok, under liksom krav om at den også skal utvides. Det ser vi i samfunnsdebatten i dag. Det er veldig få konsekvente talspersoner for denne gruppen her. Og kvinnerørsla, som jeg har et vanskelig forhold til selv, enda jeg er representant for den delen av befolkningen. Og jeg skulle ønske bare helhjert kunne sagt støtte kvinnesak. Problemet for meg bare er at signalsaken for det som i dag kaller kvinnesak, er nettopp det å gi kvinner uinnskrenket råderett over et annet menneske. Det synes jeg er så alvorligt. En viktig ortodoxe forfatter som jeg heller ikke tror jeg er så kjente, hun heter Friedricha Matthews Green. Hun forteller historien, hun er ortodox i dag, men var sekulær, humanist i ungdommen, og forteller om kampen sin for innføring av fri abort og i USA, i forkant av innføring av det som kalles, eller kaltes Roe Wade-avgjørelsen, som ga liksom, fri abort der borte da. Hun ble senere kristen, og hun ser med forundring tilbake på den kampen. For det hun trodde hun kjempet for, når hun kjempet for selvbestemt, fri abort. Det var liksom en sånn desperat løsning for de helt få tilfellene. Det var liksom en sånn unntaksbestemmelse, en nødløsning, sier hun når hun ser tilbake. Det var det hun trodde hun kjempet for. Og så så hun i år og etterpå hva som skjedde, at dette blir en rettighet, det blir noe helt annet enn en nødløsning for en desperate situasjon. Det bare liksom brer rundt seg, og til slutt blir det knyttet til, til rettigheter og til noe en til sjuende og sist når man skal ta lett på. Og vi ser her i Norge også at til
tross for at en har aldri tidligere hatt sånn en tilgang på prevensjon i alle forskjellige varianter. Og det blir nærmest dyttet på ungdommer. Altså, hele veien og i så mange forskjellige situasjoner, en pøser det ut til russen, en gir det tilgjengelig overalt. Tenk hva signal egentlig det sender. Altså, for et signal. Men uansett så ser en at aborttallet, som det kalles da, tallet på ufødte som ikke får sjansen til liv, det er veldig høyt. Det hadde en liten dypp for noen år siden, men fra 2022 så hadde det vært på vei opp igjen. Og i fjor var det altså 12.814 aborter her i landet. Det er et veldig, veldig høyt tall. Det er et tall som vi bare ikke må vende oss til. Og jeg tror bare at det er så viktig at vi tar innover oss 250 nesten per veke her i landet. Det er et stort tall. Og jeg bare merker at jeg må bare si meg en gang. Jeg står her og snakker som, som representant for en gruppe som har på mange måter, vi tar for lett på det. Vi har ventet oss til det. Vi er for livsrett. Med ja til livet, tror jeg sikkert alle ser her. Og likevel så tror jeg ikke vi skal rette en pekefinger ut. Vi skal gå i oss selv og tenke at vi i all for stor grad har vent oss til disse talene. Vi bruker ikke alle anledninger vi har til å snakke imot det. Og jeg tenker også på den smerte og sorg over alt dette. Hver en så føler seg alene med dette valget. Det blir fremstilt som en frihet for unge kvinner, for eksempel. Men jeg står igjen isolert og alene og skal ta det valget helt alene, samtidig som samfunnet har sagt til unge kvinner i flere generasjoner at dette er helt greit, det er helt uproblematisk, null problem. Men hvor skal de gå med den sorgen? Hvor skal de gå med den sorgen? Så jeg har ingenting behov for å rette en pekefinger. Jeg har bare behov for at vi ikke skal glemme de ufødte som er usynliggjorte grupper. Og det er lett til at det bare blir uff, og det bare blir liksom... Jeg har lyst til å snakke håp inn i dette. Og jeg ble så glad her i Forkland, så sto jeg med bankende hjerte ute i gangen her, og så plutselig treffet jeg Cecilie Reynås, som arbeider i Velg livet. Og så tenker jeg, yes, det er så godt å bare bli minnet om. Det er organisasjoner som jobber helt praktisk med å tilby hjelp og gjøre noe for kvinner i en vanskelig situasjon, og det er en lang tradisjon for også blant kristne. Så beskyldningen om at det er bare ord, og den kan jeg kjenne treffe meg ganske godt mange ganger som kommentator og så videre, den skal vi også være litt frimodige på og riste litt av oss og si nei. Kristne har stått opp også for damer i en veldig vanskelig valgsituasjon, og vi ønsker å holde frem med å gjøre det. Så tusen takk for det praktiske arbeidet, som for eksempel en som unge, flotte dame som Cecilie driver med. Det blir jeg så inspirert av, for vi må snakke håp. Vi trenger nye liv. Det er ikke sånn at vi er mot abort, men vi er for at flere skal få sjansen til å leve. Vi er for nye liv, nye mennesker, så nasjonen vår skal ha en fremtid. Vi trenger et mer kompromissløst og helhjertet ja til livet. Ja til de aller minste. Ja til å ta imot alle. Ja til deg som ikke passer helt perfekt inn i normalen. I liksom det vi kaller for det standarden. Sant? De som har en kromosomfeil eller noe annet. Et ja til livet, et ja til alle slags folk. Det er det mest inkluderende standpunktet vi kan ha. Vi trenger å være frimodige. For det handler om å verne liv, det handler om å si ja til nasjonens fremtid, og det handler også om å ta vare på hjertet framfor alt som er vakter, for livet går ut ifra det. Takk for tida. Ista Kristiansen, vår kapellmester og husmusiker for helga, skal få spille litt for oss i et par minutter imens vi skal, før vi slipper tredje taler til, gi en mulighet til at du kan få lov til å være med
å gjøre det mulig å arrangere Jesusfestival, sånn at disse viktige signalene kan få gå ut til nasjonen vår herifra. Er ikke det fint? Vi skal ta opp en kollekt før vi går videre. Det kommer et VIPS-nummer både på TV-skjermene og på storskjermene her. Og det sendes bøsser rundt i lokalet. Denne festivalen er et spleiselag. Vi vil at alle skal få lov til å komme inn her. Det er ingen inngangsbillett. I stedet for så gjør vi det på denne måten her. At du bidrar sånn som du har anledning til. Nå gir vi et par minutter til det. Neste taler ut har bakgrunn som mangeårig avisredaktør. Du har sett han i samfunnsdebatten, du har lest noe han har skrevet, og det er god sannsynlighet for at du har sett han på TV på tirsdagskveldene, for da er han live med venner, men i kveld er han live i Kristiansand, Bjarte Ystebø. Tusen takk, Torbjørn. Jeg synes ikke det er så motsetningsfylt. Man kan være med venner og være i Kristiansand samtidig. I hvert fall sånn jeg opplever det. Og tusen takk for invitasjonen og muligheten til å få være her. Overskriften over hele denne helgen er vekkelse eller undergang. Og jeg vet ikke hvor dere har hentet det fra, men jeg hørte de ordene første gang fra Emanuel Minos, en tale han holdt. Og det brente seg fast i meg. Fordi det var en mann som hadde en sånn veldig vidsyn over Bibelen og historien og det hele, og så likevel var så forsiktig med ord. Og så brukte han disse veldig sterke ordene. Det er vekkelse eller undergang. Og jeg er overbevist om at han hadde rett. Så derfor setter jeg sånn pris på at vi stiller det spørsmålet. I denne sesjonen så er spørsmålet: hvor står slaget om Norges sjel? Og to av kjernepunktene har vært nevnt av de som talte før meg. Og la meg skynde meg å legge til, jeg er så takknemlig for Sofie Braut og Truls Olufsen Mehus. De er to av de aller fremste vi har, og jeg er stolt av at begge skal være på Oslo Symposium neste år, og bare ha de med i bønene deres, alle mann, for de er så verdifulle for oss. Jeg skal prøve meg på en litt overordnet tilnærming, og slutte meg til alt det som har blitt sagt. I vårt lille TV-arbeid så har vi et nytt TV-program under utvikling som heter Vi møtes på tvers. Vi begynner 8. april på Bedehuskanalen og Kanal 10. Og der kan du få se oss i samtale med folk som representerer den aller fremste eliten i det norske samfunnet. Snakker med dem om tro, og snakker om verdier og sånne ting. Og så spør jeg dem alltid i innledningen av programmet, hva er det beste med det landet vi bor i? Og så leser de opp, de fleste sier det samme først. De snakker om et tillitssamfunn. Og så snakker de om at det er gjennomsiktig, og at vi tar oss av hverandre, og så at vi stiller opp for hverandre. Og så spør jeg gjerne tilbake, hvor kommer disse verdiene fra? Og siden de er hos oss, så sier de gjerne høflig at de kommer jo fra kristendommen. Så de har forberedt seg såpass at de må være innstilt på å si noe om det. Og så får vi en liten samtale om det. Og så er vi samtidig, så spør jeg de, hvordan kan vi bevare disse verdiene, disse tingene som du sier er det beste ved det norske samfunnet? Og så har de noen tanker om det, og så sier jeg det at jeg tror jo at vi er nødt til å ta vare på kristendommen, og ikke i sånn institusjonell forstand alene, først og fremst i våre hjerter. Det er jo sånn vi kan ta vare på det beste ved det norske samfunnet. Og så sier jeg det at hvis ikke, så blir jo vi som avskårende blomster, som vil nyte fruktene av de kristne verdiene, men vi vil skille lag med det som gir frukten. Og så sitter jeg der i samtale med sjefredaktøren i VG, Gard Steiro. Kanskje Norges mektigste mediemann, hva vet jeg. Og så sier han, ja, men da dør jo blomsten. Ja, men han har jo så rett. Og det er det grunnleggende problemet vi har i det norske samfunnet, at vi har vendt Gud ryggen. Og at blomstene er i ferd med å visne og dø. Hvor startet dette? Det er det sikkert flere svar på. Jeg pleier å trekke en tidslinje tilbake til 1968, og det som skjedde der, som var et
fundamentalt oppgjør med foreldregenerasjonen og med diverse ting og krig og alt mulig. Men først og fremst så var det et oppgjør med Gud. For det er bygget på en ideologi, en marxistisk ideologi, som sier det finnes ingen Gud. Religion er opium for folket. Det er noe som står i veien for oppgjøret med urettferdigheten i tilværelsen. Og løsningen på alt det som er urettferdig, det er å fjerne oss fra Gud som kultur. Og så tok disse intellektuelle og flinke ungdommene, de beste iblant oss, dette verdisynet med seg inn i ledende posisjoner, og så har de preget kulturen vår på en måte som er helt, helt ufattelig. Og vi forstår det jo ikke, fordi at vi er jo barn av den samme tiden, vi også. Men det som har skjedd i de siste drøye 50 årene er ganske ufattelig. Det går en linje helt fra det og til den normoppløsningen som vi opplever i dag, og som Truls har snakket om, og Sofie har snakket om. Og det er blant annet fri abort, som var helt sentralt i dette, den seksuelle revolusjonen. SV, der er noen stemmer som vil fjerne alle restriksjoner mot abort. Et standpunkt som de også henter fra Hillary Clinton, som er en populær favoritt også blant kristne her i Norge. Vi har vært på flukt ifra Guds design for familie og ekteskap, og mor og far og barn, sannheten om hva kjønn er, og om Bibelen som moralsk autoritet. Konsekvensen av det er at vi er kommet inn i en identitetskrise, både som folk og nasjon, og som individer, og særlig de unge. Og det er i ferd med å gå over fra et tillitssamfunn til at vi har fått en tillitskrise i det norske samfunnet. Det i sin tur vil føre til en økonomisk krise. For et av suksesskriteriene i dette landet har vært ærligheten, transparensen, tilliten som vi har til hverandre. Og uten den så bryter også økonomien sammen. Alt peker mot en undergang. Og så er vi her. Og så vet vi hva som er diagnosen. Og vi vet også hva som er botemiddelet på det. Men nåde den som snakker sant om disse tingene i vår tid. Mot alle disse tingene så står det et intenst press i kulturen. Hvor står slaget om Norges sjel? Står han i Stortinget? Står han her ute i Markens gate? Står han på NRK? I Bibelen så står det at vi har ikke kamp mot kjøtt og blod, men mot maktene og myndigheten, mot verdens herskere i dette mørket, mot ondskapens ånde her i himmelrommet. Du og jeg, vi står midt i en åndelig kamp. Og den skal ikke kjempes med kjødelige våpen. Den må kjempes med åndelige våpen. Og sannheten er et sånt åndelig våpen. Det er derfor den står omtalt i Guds fulle rustning. Sannheten som belte om livet. Det står i Bibelen at vi skal kjenne sannheten, og den skal sette oss fri. Men hvordan skal den sannheten nå ut til de som er der ute, og at ikke vi skal holde den for oss selv? Jo mer trykk det blir mot sannhet, og her ligger vår mulighet, jo mer frigjørende og jo mer radikalt er det å være de som snakker sant i den tiden vi lever i. Og så flaks for oss at Gud har gitt oss denne oppgaven, for det står at menigheten er sannhetens støtte og grunnvoll. Bestemt form entall. Det er ingen andre. Det er menigheten som er sannhetens støtte og grunnvoll. 600 år før Jesu tid så levde det en mann i Babylon i eksil som het Daniel. Du kjenner historien om Daniel i løvehulen. Han var en av tre riksråder i landet. Han var på vei helt til topps i samfunnet. Han var en enestående mann på alle vis. Og på vei til å bli den mektigste etter kongen i landet. Det står følgende om Daniel. Det var en enestående ånd i ham. I en annen oversettelse så står det, han hadde en høy ånd. Og kongen planla å sette ham over hele kongeriket. Derfor forsøkte de å finne noe de kunne anklage Daniel for. Noe som angikk kongeriket. Men de kunne ikke finne noe å anklage ham for, eller noen urett, for han var trofast. Det er forresten en hilsen til deg og meg. La de ikke finne noe å ta oss på som er urett, som vi gjør. La ikke det være noe vi kristne er kjent for. Og økonomi og den type ting er veldig viktig å ha i tankene i så måte.
Men de kunne ikke finne noe å anklage ham for, eller noen urett, for han var trofast. Da sa disse mennene, vi kommer ikke til å finne noe å anklage Daniel for, hvis ikke vi finner noe imot ham som gjelder hans Guds lov. Og der er vi i vårt samfunn. De vil finne noe imot oss som gjelder vår Guds lov. Disse som misunte Daniel, de overtalte kongen til å innføre en lov som skulle vare i 30 dager om at ingen kunne tilbe noen andre enn kongen. Så står det om Daniel at når han fikk vite at dette var blitt undertegnet, så gikk han til huset sitt i salen ovenpå med vinduene åpne mot Jerusalem. Der bøyde han seg ned på sine knær 3 ganger om dagen og ba og lovpriste fremfor sin Gud, slik han hadde gjort også før dette. Daniel er et vakkert eksempel. Han fikk utfordringen, og han svarte på direkten. Han gjorde ikke noe for å provosere, han gjorde ikke noe for å tiltrekke seg oppmerksomhet rundt sin egen person, men han gjorde det likevel i full åpenhet, sånn at alle skulle se. Disse vinduene, de er åpne. Du kan se min gudsdyrkelse. Jeg bøyer ikke kne for noen andre enn Abrahams, Isaks og Jakobs Gud. Jeg er sikker på at Daniel fikk mange velmente råd. Husk, han var på vei til å bli den mektigste i landet etter kongen. Daniel, du kan vel ligge lavt i 30 dager. Du kan jo bare ta deg en ferie i 30 dager. Ingen trenger å merke at dette er vanskelig for deg. Du er straks den mektigste i landet. Du kan holde ut i 30 dager. Gjør et lite kompromiss her. Men det er bare det at menigheten er sannhetens støtte og grunnvoll. Og kulturen roper mot oss det samme som den ropte mot Daniel. Gjør et kompromiss her. Gjør en deal her. Finn en mellomposisjon. Salig er den mann som ikke vandrer etter ugudelige menneskers råd, men har sin lyst i Herrens lov, og grunner på hans lov dag og natt. Når jeg fra tid til annen er i debatter på TV og sånt, og det skjer dessverre veldig sjelden, det var mer før, så tenker jeg ofte at jeg har to publikum. Jeg har et publikum der ute, som jeg vil prøve å nå. Jeg vil at de skal se hjertet mitt, og jeg vil at de skal se sannheten så langt jeg ser den. Så jeg vil kommunisere med de på en måte som ikke skaper unødig friksjon. Og så har jeg et annet publikum der oppe, og det er han jeg egentlig er der for å tjene. Jeg vil at han skal være fornøyd. Jeg vil at han skal si at det som han sier nå, det kan jeg innestå for. Og med den holdningen så kan vi møte hvem som helst, tenker jeg da. Det er frigjørende å få lov til å stå opp for Jesus, og prøve å være sannheten, tro i kjærlighet, og lide Kristi vanære. På Daniels tid så hadde han også 3 kamerater som het Shadrach, Meshach og Abednego, og de ble stilt overfor en tilsvarende utfordring. De heller ikke ville bøye kne for noen andre enn Gud. Og så ble de pågrepet, og de skulle kastes i ildovnen. Og de ble ført opp til ildovnen, og de som førte de opp dit, de døde av varmen fra ildovnen. Så ble guttene ført inn i ovnen, og så kjenner dere historien. De overlevde, og inni der så var det en fjerde mann inne i ild, og det var Gudesønn. Jeg synes det er så interessant at det var farligere å være nærme ovnen enn midt i ovnen. Det er så lett for oss at vi vil komme nærme ovnen. Jo da, jeg skjønner at det kan være sånn, og jeg forstår ditt synspunkt og sånn, så jeg stiller meg litt her. Nærme ildovnen. Men Gudesønn, han er midt i ildovnen, og det er der han kaller oss til å være. Vi kjenner historien om Daniel. Han kom etter hvert ut av løvehulen, og kongen sa, jeg utsteder en befaling om at i hvert myndighetsområde av mitt kongerike skal alle skjelve og frykte for Daniels Gud. Kall det gjerne vekkelse på den tiden. Vi føler av og til at vi ikke er så mange, vi som er kristne, at vi er liksom på vikende front i kulturen. Men tenk at Daniel var bare én. Så vidt jeg kan lese historien, så hadde alle de andre bøyd kne. Men han var alene. Det trengs bare én mann eller én kvinne som er villig til å reise seg og være den som ikke bøyer kne. Og jeg ber til Gud om at det må være en av oss. At vi kan være sånne som når vi blir stilt på prøve, ikke prøver å provosere eller skape noe av oss selv, men når vi blir stilt på prøve, så bøyer vi oss under Gud alene.
også i møte med disse tingene som er så vanskelig i vår egen tid. Daniel kunne valgt en mellomposisjon. Han kunne holdt ut i 30 dager. Men han valgte å ikke fornekte sin Gud og ikke inngå kompromiss. Fordi han hadde en høy ånd. Du skjønner, dette handler om ånd. Dette handler ikke om hvilken strategi vi skal velge. Dette er et åndelig spørsmål, og det stiller krav til oss og vår åndelige liv. Hvor står slaget om Norges sjel? Jo, jeg tror det står her hos oss. Det er vi som er sannhetens støtte og grunnvoll. Og det er vår ånd som må være høy. Og kan vi gjøre det, så er vi mange nok til å utløse vekkelse og til å spare denne nasjonen fra undergang. Tusen takk. Vi skal ønske Truls Olufsen med oss og Sofie Braut velkommen opp igjen på scenen. Og så, ja. Jeg får plassere oss sånn omtrent. Takk for tankevekkende innlegg som dere har gitt oss alle tre. Skal vi bare fortsette med litt videre refleksjoner rundt noe av disse tingene vi har vært inne på? Og, Sofie, det var sterk skildring av kampen for det ufødte livet. Du kom med, tusen takk for det. Når det i høst ble lagt fram en anbefaling fra regjeringens utvalg om å utvide grenser for selvbestemt abort fra uke 12 til uke 18, så husker jeg at du skrev at nå hadde det vært nok innestemme i abortdebatten. Jeg bare lurer på, i forlengelsen av det du sa i stad, og den aktuelle situasjonen vi er på vei inn i der, hvordan kan vi hente frem igjen en utestemme som snakker effektivt og godt i 2024 i abortdebatten? Vi må i hvert fall bruke de mulighetene som er til å forsvare det ufødte liv. Og det er jo ulikt også. Jeg kjenner jo også litt på det når jeg står her og holder et sånt innlegg og på en måte egentlig vender det litt mot oss, at vi trenger å stå opp. Så kan det jo lett være noen som sitter og tenker at det er jo lett for hun å si, så er kommentator i en avis. Det er ikke alle som har samme muligheten til å liksom bare forfatte et eller annet og sette det på. Og jeg tror allikevel at vi skal la det være en uro rundt de taler, rundt de utvingene, rundt det som skjer på feltet som gjelder. Jeg liker ikke så godt å snakke om abortdebatten. Jeg synes det er bare det som preger av det der språket som skjuler hva dette egentlig handler om. Men det som handler om de ufødte som en marginalisert og usynliggjort gruppe i samfunnet vårt. Det er sånn vi må tenke om de, og sånn vi må snakke om de. Og bare det i seg selv, tenker jeg, bare det å ha en bevisst forhold til at vi snakker om det på den måten der, som menneske så skal ha rett til liv, og så skal ha vern av livet, så den mest grunnleggende menneskeretten av alle. Det tror jeg er en plass å starte i alle fall, at en bevisstgjør seg litt. Det tror jeg vi må gjøre, det er sikkert mange som er bevisst allerede, men jeg tror vi må minne oss på det, om og om igjen. For vi kristne i hvert fall synker veldig fort ned i en slags sånn, oftere lite å gjøre, det blir litt offing, og det er så gale. Men at det bare liksom, i hvert fall aktiverer seg selv litt. Bare tenk på hvordan vi snakker med ungene våre også. Ja, vi skal ha omsorg for kvinner, men vi skal også nyansere den samtalen, sånn at det faktisk kan være en plass for den som alltid blir usynliggjort i den såkalte debatten, nemlig barnet. Og jeg er litt sånn, nå ble det et langt svar her, men bare for å ta med det til slutt, og det er alltid fristende å minne om det som tidligere president i USA, Ronald Reagan, sa i en debatt om de ufødte, eller om abort. Jeg legger merke til at alle dere som sitter her og diskuterer faktisk er født. Sant? Og det er noen sånn helt grunnleggende ting som vi bare må ha med oss, en ydmykhet som en inngang i denne debatten her. Men også det der med å bry seg om deg det faktisk gjelder, men det er ikke bare kvinner med et vanskelig valg, sånn som det ofte blir fremstilt. Det er et barn der også.
Ja, vi har jo beveget oss gjennom historien etter, 1978 fra en tid med aksjonistisk preget abortmotstand, da tusener marsjerte i gatene, gjennom en tid med dialog preget politisk lobbyisme, der man skulle gå mer stille i dørene. Bjarte, hva tenker du? Har det bidratt til at vi har sovnet litt i abortdebatten? Ja, jeg var der når dette skjedde, når det ble gjort et linjevalg i den norske abortbevegelsen, eller Ja til livet-bevegelsen, om å gå bort ifra aksjonismen og over til denne dialogen, undervisning og så videre. Det var sikkert gjort med god hensikt, men det har vært en katastrofe for Ja til livet-bevegelsen, og den har trent en hel generasjon unge, spesielt KrF-ere, KrFU-ere, til at dette er en sak vi må snakke med innestemme om, og ikke det som Sofie sier. Så det har ikke vært bra for oss, men det er jo ikke for sent å gjøre noe med det. Så jeg tror at vi må bruke alle de arenaene vi har til å snakke om dette, men det må gjøres med Kristi sinnelag. Det er en selvfølge, men det er viktig å si det likevel, for det har vært litt forskjellig. Og så må det gjøres sannheten, tro i kjærlighet. Og så tror jeg det handler veldig mye om historiefortelling. Du kan jo fortelle din egen historie, hvor takknemlig du er for at du fikk overleve, for at du fikk en sjanse. Jeg er født i 79, jeg er den første gjengen som faktisk var i fare med den loven som kom i 1978. Jeg er så takknemlig for at mamma og pappa, de ga meg en sjanse, selv om de kunne valgt det bort. Og veldig mye av det som preger endringer i kulturen handler om historiefortelling. Så det kan være et lite tips. Ingen kan angripe din historie. I virkelighetsbeskrivelsen til Bjartes innlegg så snakker du om at det er et press i kulturen som vi står overfor, som kommer til uttrykk i et trykk mot sannhet. Truls, opplever du at det er noe trykk mot sannhet? Ja, når vi har mistet kunnskapen om Gud, så har vi mistet kunnskapen om mennesket. Og nå er det sånn at vi vet ikke, altså siden 70-tallet, så er det så akkurat som at kunnskapen om når blir et menneske til, den er tapt. Et menneske, vi vet ikke, Hadia Tajik, så ble intervjuet av Bjarte Ystebø på Oslo Symposium, når blir et menneske til? Og hun sier som alle, det er et stort spørsmål. Det er et stort og vanskelig spørsmål. Men den kommer ikke til noe svar, det er bare, det er et stort og vanskelig spørsmål. Så vi vet ikke når et menneske blir til, og vi vet ikke lenger hva et menneske er, som er hankjønn og hundkjønn. Det er plutselig ikke binær, og så er det plutselig kjønn utenfor der igjen. Og man kan skifte kjønn, og man kan være født i feil kropp. Så at sannheten fra første Mosebok, og vers 27, som sier at vi ble skapt til mann og til kvinne, i rett kropp. Det var en plan for kjønnet vårt, og det var en plan for ekteskapet med det kjønnet, og det var der seksualiteten skulle blomstre. Og straks vi har, som Bjarte var inne på, vender oss vekk fra den planen, så oppstår alle de nye valgene vi må ta. Plutselig må vi planlegge graviditet, og vi har masse valg vi kan ta. Vi kan velge, som han Saugstad sa, legen som var her for noen dager siden. Nå kan vi plutselig velge egenskaper, potensielt, ved fosteret. Vi står i så mange nye valg, bare ved å ikke leve etter Guds plan. Så ja, vi har mistet helt konseptet på sannhet, på de mest grunnleggende ting, og det får altså de minste svi for. Ja, hvordan kunne det ha seg at vi kunne la det blomstre fram et sånt trøkk mot den grunnleggende sannheten om hvor mange kjønn der finnes? Det er tvilen. Altså, djevelen er jo god på tvil. Så den tvilen om kjønn, det er det. Jeg var på fylkestinget for noen dager siden, denne uka, der jeg fremmet et forslag om at barna skal slippe å få lære om at det er flere kjønn på et teater ned til 6 år, som fylkeskommunen betaler for. 2000 barn fra 6 til 9 år skal se et teater med hensikt å lære om å forstå kjønn på en ny måte. Fremmet forslag, det må vi kutte ut. Barna våre skal ikke lære om flere kjønn. Og så går 10 politikere går opp på talerstolen, og alle sammen sier ting som er feil om kjønn. Enten tror de det er sånn, så vranglære, de er lurt eller ignorant, eller så lyver de. For sant var det ikke, men de tror på det, de tror på dette bildet selv, og det er skremmende. Altså, å sitte i en sal med oppegående mennesker og lytte til ting som ikke er sant om kjønn. Og så sitter de og nikker til hverandre.
Da er det sånn at den blindheten der, det er tankebygninger som bare ikke, altså vanlige ord nytter ikke med. Det er å folde hendene og ta i bruk de åndelige våpnene vi har fått. Ja, og så tenker jeg på denne dekonstruksjonen. Altså, det er jo sterke sånn, filosofiske strømdrag som har liksom preget 1900-tallet på veldig dyptgripende vis. Jeg tror jo vi alle er veldig preget på sett og vis av det. Det blir fremstilt som valgmulighet. Det blir fremstilt som at du kan på en måte finne deg selv opp fra scratch. Til ungdommene, sant? Så høres det ut som, ja, fantastisk, alle de mulighetene. Men det er jo litt sånn utmattende da, å stå igjen med alle de valgmulighetene. Og likevel så er liksom det å få velge, det høres ut som den ytterste lykke, altså, for det moderne mennesket. Det er bare ikke sånn. Det er ekstremt slitsomt. Og masse av dette her kan du lese igjen på statistikker som kommer ut, undersøkelser blant ungdommer, studenter, som sliter enormt psykisk med ensomhet, med mørke, med veldig, veldig vanskelige følelser. Og hva gjør den velgende menneske da med den friheten som fører en sånn en type plass? Altså, her har vi et veldig sånn livsforvandlende og positivt ja-budskap å komme med som kristne, som vi må bare kjenne besøkstiden vår. Bare skyte inn det. Den FHI sier at de psykiske lidelsene til unge kvinner fra 12 til 24 år har doblet seg de siste 10 årene. Og midt i dette her så vet vi at det også oppleves veldig krevende for mange mennesker å skulle stå opp i dette klimaet her og si det vi ser, og som vi i et forum som dette synes er så lett å se sammen. Bjarte, du snakker om at det er frigjørende å lide Kristi vanære. Så vet vi likevel disse rapportene vi har hørt om, mange unge mennesker sletter fra CV-en sin at man har for eksempel gått på bibelskole eller gjort kristne typer tjeneste, fordi det kompliserer ting i søknadsprosesser med jobb noen ganger. Og vi har hørt statistikkene om hvor mange som velger å ikke vitne aktivt om sin tro på studiesteder. Hvordan kan vi faktisk kjøpe den lagde tid og vekke frimodigheten inn i dette klimaet da? Hvem har tanker om det? Jeg synes jo på en måte veldig synd på de unge som har det sånn. For min egen del så har jeg jo alltid jobbet i kristen virksomhet, så det har ikke vært så vanskelig. Jeg sier som Jan Honningdal, Herren er mitt yrke og min lovsang. Men jeg skjønner at dette er helt reelt. Og så tror jeg at vi nå betaler prisen for at vi har forkynt et litt lettvint evangelium. Fordi at det å bære Kristi vanære og den omkostningen som kommer med det, den tror jeg det er mange som tror at vi skal unnslippe. Og så er virkeligheten i ferd med å innhente oss alle, at sånn er det ikke. Hvis vi skal stå for evangeliet i denne siste tiden, så vil det ha en omkostning. Så jeg tror vi kanskje må begynne der og snakke om at dette koster noe, men det er ikke synd på oss, for vi har jo fått himmelbilletten. Vi er jo pilgrimer på gjennomreise, men her, når vi er her på jorden, så er det omkostninger med å følge Jesus, men det er alltid verdt det. Så jeg tror vi må begynne der, og så når troen vokser og frimodigheten vokser, og vi forhåpentligvis, vi som begynner å bli voksne, kan være gode eksempler for de som kommer etter oss, så tror jeg at det kan være noe som kan gi inspirasjon og tro og mot til å stå opp. Og så ser vi det at det er jo veldig mye lovende blant de unge. Det er jo veldig mange som er veldig modige, så veldig mye modigere enn sine foreldre og sine besteforeldre. Du må helt opp til deres oldeforeldre for å finne noen som har tilsvarende mot. Så det er jo mye å glede seg over der også. Så heie på og støtte og be for alle de unge som kommer opp i disse vanskelige situasjonene. Jeg tror på den generasjonen som kommer nå. De som er mellom 10 og 20 år i dag, de tror jeg kommer til å bringe frem noe av dette her som vi har snakket om. Som kommer til å sette preg på denne nasjonen og bringe vekkelsen tilbake. Jeg tror genuint på det. Ja, og kanskje det er håp for noen flere av oss også. Truls, du taler jo fylkestinget midt imot noen ganger, som du ga et eksempel på i sted, men har du hatt en prosess på hva som skjer med omdømmen når du velger å stå for det du opplever som sannhet? Ja, det ved å hele tiden ta opp disse tingene som ingen vil høre, fra en talerstol, enten har vært på kommunestyresalen eller nå fylkestingssalen, og gjøre det over tid, så blir det også en forventning til at det kommer ikke noe annet enn ubehag fra den karen der. Og,
Og da er det sånn at, jeg tror de har kommet til et punkt der de tenker, han må jo tro på det der. Ellers hadde han vel ikke sagt det så mye, da han har gitt opp for lenge siden. Og det at jeg da viser at jeg tror det, og jeg står med de to mektigste våpenene vi har, det er tålmodighet og tid. Ikke sant? Og da jeg opplever at det begynner å vinne frem da. At folk, ja nå var vi fire som stemte for forslaget mitt, det er jo tre mer enn for bare ett år siden sikkert. Så jeg tror at man må bare stå i det med den tålmodigheten og vissheten om at hvis du bare tror det hardt nok, og de andre tror at du tror det hardt nok, så vil du få belønning av de også, fordi å være lys i dette mørket som vi er i nå, da skinner det jo veldig sterkt. Ja. I tillegg til tid og tålmodighet, Truls, så jeg har lyst til å hive liksom, håpet inn. Jeg har sikkert nevnt det noen ganger nå, men jeg liksom, må være et sånn, leve ut det der håpet som vi faktisk har, da. Synliggjør det, og tenke at den snakker for en plass med håp. For hvis vi bare liksom, ser på nedadgående piler eller liksom, uheldige trender og tendenser, sant, så kan den jo bli skikkelig, skikkelig nedtrykte. Men vi må liksom snakke som om en har det håpet, da, som vi faktisk tror på. Jeg tror det er så viktig å snakke ut fra den plassen der. Og når det gjelder for eksempel i ufødte, så tenker jeg at vi kan dra noen historiske linjer tilbake, for eksempel til USA, som holdt seg med slaver til langt utover på 1800-tallet. Og når de tok et oppgjør med det, for øvrig etter hvert liksom et initiativ fra en som var veldig dypt truende kristen også, så er det klart, da kommer det liksom til et punkt der det som har vært en gruppe som har blitt sitt på, som var 2/5 menneske, sant? Plutselig så begynner jeg å innse at nei, de må jo faktisk få fullt vern, liksom deg også. Og så skjer det altså en endring av noe som virker helt, altså USA var jo helt avhengig av slaveøkonomien på det tidspunktet. Så gradvis så skjer det en forandring. Det virker jo helt usannsynlig i samtiden, og likevel så bærer denne her kampen for rettferdighet til slutt frukter. Og så plutselig så ser det ting helt annerledes ut. Og det er litt i det perspektivet også, en må se at det kan skje endring, og en må tro litt på det. Vi må både snakke med tid, tålmodighet og massevis av håp. Det gir Bibelen oss grunn for. Amen. Og det håpet er et godt siste ord i denne samtalen, for nå skal vi gå inn for landing. Nå skal vi si tusen takk til dette flotte panelet her. Takk for at dere kom på Jesusfestivalen. Du som er her i salen kan ta deg en kaffe og reflektere videre over dette her. Frem til klokka er 19:30, da starter vi vekkelsesmøtet med Sebastian Melen. Takk så langt. For noen innlegg vi har fått fra disse tre viktige samfunnsrøstene, Truls Olufsen Mehus, Bjarte Ystebø og Sofie Braut. Jeg vil bare anbefale deg, det ligger jo nå ute på våre Facebook-sider og på vår YouTube. Del det videre. Det er så viktig, både det Truls var innom, disse alvorlige statistikktallene, de bare lyser framfor oss hva som har skjedd etter at vi, etter på 70-tallet, når ting begynte å endre seg, når det gjelder familie, oppløs, familieoppløsningen, abort, alt det som vi var innom nå, det her. Dette er så viktig at vi virkelig får, lar det synke inn i oss. Sofie Braut var innom det, at vi er så redd for å peke fingeren ut på de som sitter der ute og tar bestemmelser. Vi må gå inn i oss selv. Og da var det også så flott å få Bjarte Ystebø som kom med denne oppmuntringen fra Daniel. Gå inn og les om Bibelens menn og kvinner som vågde å utgjøre en forskjell i sin tid. Vi vet, som Truls også var inne på, når vi har hyrden med oss, så kan vi bli stående, og vi har vi tålmodigheten og tiden. Noen av de våpnene Gud har gitt oss i tillegg til bønnen, ordet og frimodigheten, ja, så har vi tro på at vi skal se en forandring i landet vårt. Vi sier takk for oss herifra, er tilbake igjen 7:30, og da er det vekkelsesmøte med Sebastian Melen og sang av gospelkoret Exodus.